har vi det. Med lov og glede og ha det bra. Så meninga med skrifta var. Spørsmåla er mange, svar alt for få. Mange val er loft å ha, mange retning ein kan ta. Ta mot til det, vær sjøl. Om andre lever slik en bør. Har jeg rett å dømme andre? Og ingenting å angre selv. Ta mot til det, vær skjøn. Om andre angrar